Gudriche, lololo, Gudriche, lololo, Gudriche, lololo, Gudriche, lololo. La. Oh, hei, velkommen til episode 17 av Gudriche. Det jeg skal vise frem i dag, det er Paradise Smoothie med mango, ananas, kokosnøtt, mango, ananas igjen, kokosnøtt. Åh, jeg blir surret i hodet. Uansett, det er Paradise Fruit Kick Smoothie. Så da åpner jeg den. Skal vi se. Åh, Gud! Åh, det smalt. Så heller jeg den i et glass, så ser man hvordan den ser ut. Skal vi se. Tykk og god. Tykk og god, ja. Åh, der renner den. Åh. Skal vi se. Åh. Åh, veldig seig. Åh. Åh, det smaker absolutt det som står på boksen. Åh. Hvis jeg skal i terningkast, så kanskje, den er litt rar, jeg vil si terningkast 3. Altså, smoothie fruit kick med mango, ananas og kokosnøtt. Terningkast 3. Ha det, gutter!